Like this, this way too many dreams. Oh, what do you
for folk ville få med seg, som at de kommer til Lørenskog. Så jeg innmari glad for at det kom folk. Fordi det sånn at jeg jo en fjerdedel av Katzenhammer. Og når jeg spiller solo, så jeg ikke noe av Katzenhammer. Og det jo ikke gitt at folk kommer for å høre på det. Så saken var jo den at Katzenhammer bestemte seg for å ta en pause. Hva sier Katzenhammer? For jeg var ikke en del av den bestemmelsen. Jeg ville jo fortsette. Men det klart at alle skal være enige om det, og jeg har ikke noe, jeg kan ikke presse dem liksom, til å spille videre. Så, så da tenkte jeg, ok, jeg har masse låter. Jeg kan ikke, altså, jeg kan bli doktor liksom, som pappa, men det seks års utdannelse. Nei, jeg kan ikke det liksom. Jeg må jobbe med musikk. Doktor veldig gøy og sånn, altså, men jeg er veldig glad for at pasientene ikke får meg som doktor egentlig. Så det ble musikk, og det jo litt morsomt i dag, fordi at i dag så sitter Yvonne her mitt på Nordisk Institutt på scenen og studio sammen med meg. Og det var jo, jeg møtte Katzenhammer, og da var jeg trommeslager i åtte forskjellige band, og skulle i hvert fall ikke bli artist og stå på en scene sånn sett. Jeg skulle sitte bak og spille trommer i mørket. Og så ble jeg med Katzenhammer, og så ballet det på seg. Og jeg sang for første gang i mitt liv foran deg. Det var helt forferdelig grusomt. Helt forferdelig grusomt. Veldig, veldig flaut. Nå er det veldig greit, så det fint. Men det rart hvordan livet plutselig tar en helomvending, og så plutselig man artist, liksom. Så når jeg da setter opp en turné med mitt soloprosjekt, så jeg jo veldig spennende på folk kommer, da. Så, og dere kom. Så takk for det! Mens jeg spilte med Katzenhammer, vi var verden over, og i den perioden så ironisk nok så hadde jo Katzenhammer en sånn kjempepeak, og vi hadde kjempesuksess. Hold fast, dette faktisk fun fact som ikke så veldig mange vet. Coldplay og Katzenhammer var i samme kategori på Echo Awards i Tyskland, liksom. Det var der. Vi spilte for 10.000 folk på en kveld, liksom, på en tirsdag kveld. Så det var ganske voldsomme greier. Og man skulle tro at da hadde jeg det kjempegøy. Og det hadde jeg selvfølgelig også, det var veldig gøy. Men det var ganske heftig, og ja, det resulterte i en kjempedyp depresjon, rett og slett. Som jeg kjente at den eneste måten jeg kan komme ut av dette her på, er å skrive låter. Det var det som ble min greie, da. Det er en sånn klassisk historie. Alle har jo hørt om historien hvor han var så ensom og forlatt og deprimert og dro på en hytte, og så lagde han en fantastisk plate. Og det sånn det var. Jeg var helt deprimert og lagde låter ut av det, og det er et resultat. Og det er klart at disse låtene passer ikke nødvendigvis til det flamboyante Katzenhammer, hvor det er fest og moro. Det er andre sider av meg, selvfølgelig. Og i kveld vil dere få se The Dark Side of the Soul. Mer enn dere vil sette i Katzenhammer, for eksempel. Jeg blir nå, altså. Jeg har det veldig fint nå. Det er ikke noe sånn, det blir ikke noe deprimerende konsert, det skal jeg nevne med. Men dere får se en litt annen side, og dette det materialet som da ikke passer inn i fest og moro Katzenhammer. Så, men litt Katzenhammer må vi faktisk ha også. Jeg vet at det er masse musikkstudenter her i dag. Tips når dere er på scenen, ta så unmute muten. Det er kjempesmart.
Oh,
all the snow fall on the skin. Thank you.
podcastnummer. Og egentlig det en gjeng, kanskje til med alle. What's the reason?
egentlig med Ole? Ja, sånn IT og sånn. Sånn IT og sånn. Ok. Hanne er også ingeniør. Ja, Hanne. Så har vi en holderfast prest. Torius kjenner vi jo allerede, så han trenger ikke introdusere. Jeg kunne godt tenkt meg å bare fortalt hvordan Hanne kom inn i dette her, for det en ganske morsom historie som dere nesten må høre. Hanne møtte jeg gjennom Unni Wilhelmsen, og Unni Wilhelmsen møtte jeg fordi hun var oppvarmingsbandene, eller artisten da, til Katzenhammer da vi var ute på Europa-turné. Så jeg møtte henne for første gang der nede i Europa, og vi ble bestevenner. Sånn, vi traff hverandre veldig, så det var veldig hyggelig. Unni er sta, jeg er sta, vi har en venninne som nå heter Hanne. Hun møtte da gjennom Unni, og Unni fortalte meg at Hanne er ingeniør. Som nå heter Hanne. Som nå heter Hanne. Ja, jeg vet hvor det kom fra, jeg har det, sorry. Som da altså heter Hanne. Greia var da at Unni forteller meg, du dame her, kan spille gitar og spille piano og synger faktisk veldig bra. Hun er ingeniør, så... Oh,
på piano Hanne Marie Karlsen. På trommer Torjus Nevland. Og på gitar The Priest Ranne Vitterhus. Still.
such a pity to be so soon deprived of you. But let my city run, my doctor's goal. Home, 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 the call that they want. Well, let me slow the run, and you can get it, something must be mine. When I look behind upon the good and the right upon the sick, the overly crying and up on the rock, said if I come a wrong, you are so much above on the rocky road. The devil in one to take a flat. There and thunder down the rocky road, and all the ways the devil in rattle it on. Yeah.
blinding them like the evening to come. No, we can't stay here.